Hei, jeg heter Solveig Fjermestad, og jeg jobber på Veiledningssenter for pårørende. Det er et pårørendesenter som hjelper folk som har en som de er i nær kontakt med, som har en ruslidelse eller en psykisk lidelse. Og vi snakker både med barn, ungdom og voksne. Temaet mitt i dag er usynlige traumer og konsekvenser på sikt. Og når vi snakker om traumer, så er det ofte de påførte traumene som vi tenker på. Blant annet, det kan være en bilulykke eller en naturkatastrofe. Men det kan også være noe som pågår over lengre tid. For eksempel mobbing, vold eller overgrep. Når vi snakker om usynlige traumer, så har vi fokus på mangler i omsorgen. Og da bruker en ofte ordet en emosjonell neglekt, at det er en følelsesmessig neglisjering. Det betyr at barnet ikke blir sett eller møtt følelsesmessig. Og de emosjonelle behovene blir avvist. Og dermed så får barnet for lite trøst og trygghet, beskyttelse, nærhet og omsorg. Og dette er jo fordi at omsorgspersonen ikke er i stand til å gi dem det. I studier så ser en at det er mest fokus på de traumene som blir påført, men minst fokus på mangler. Dette er ganske oppsiktsvekkende når vi vet at dette er den vanligste formen for omsorgssvikt. Så for å kunne hjelpe flere barn og oppnå en større forståelse for psykiske vansker, så trenger vi mer kunnskap om betydningen av mangler i omsorgen. Vi skal se på 6 kjennetegn som kjennetegn på emosjonell neglekt. Og det første er mangelen på foreldreinitiativ når barnet har et tilknytningsbehov. For barn viser sine behov gjennom følelser. Når de er sinte, så trenger de beskyttelse og omsorg. Når de er leie seg, så trenger de trøst, og når de er redde, så trenger de beskyttelse. Noen ganger så ser vi at foreldrene har en forsinket respondering på barnets signaler. Hvis for eksempel barnet er redd, så blir det stående i sin egen redsel. Foreldrene reagerer sent på det å beskytte dem. Andre ganger så ser vi en overfladisk respondering. Det betyr at hvis barnet er lei seg, så kan det ta det opp på fanget og gi det trøst, men det setter det ganske fort ned igjen før barnet er ferdig trøstet. Andre ganger så ser vi at foreldrene dirigerer barnet vekk fra seg selv og mot for eksempel et leketøy. Noen foreldre synes det er vanskelig når barn blir sinte, og da vil de veldig fort prøve å snu fokuset og få sinnet vekk fra barnet og over på noe annet. Vi kan også se samspill på avstand. Hvis for eksempel barnet sitter og leker på gulvet, og det viser glede og nysgjerrighet, og foreldrene sitter langt vekk, så tar de ikke del i den gleden og den nysgjerrigheten som barnet har. Og en ser lite eller ingen fiendtlighet eller pågående atferd hos foreldre som utøver en omsorg med emosjonell neglekt. Så det er ikke nødvendig at barnet opplever noe vondt. Det handler mer om noe positivt som de aldri får eller får for lite av. Og disse ungene får heller veldig liten hjelp til å nedregulere stresset sitt og heller ikke følelsene sine. For omsorgspersonene de responderer ikke på barnets følelsesmessige behov, spesielt ikke når barnet opplever stress. For å forstå hvordan en hjerne utvikler seg og hvordan en traumatisk hjerne utvikler seg, så skal vi se litt på utviklingen av hjernen. Og hjernen deler vi inn i 3. Overlevelseshjernen er den som er minst, og den regulerer blant annet pust, kroppstemperatur, sult, men også kamp, frykt og frysreaksjoner. Og alle disse funksjonene trenger vi for å overleve. Følehjernen, eller det limbiske system, har vi her delt inn i 2. Amygdala, som er hjernens alarmsentral,
og hippocampus, som er evnen til tilknytning og følelser. Tenkehjernen, den bearbeider informasjon, den planlegger og tar avgjørelser, og den rommer språk og minner og fornuft, og refleksjon og dømmekraft. Og det er her en regulerer stress og følelser. Og tenkehjernen, den blir utviklet mens barnet vokser, og er ikke ferdig utviklet før vi er rundt de 20-årene. Når jeg snakker med barn, så bruker jeg ofte denne tegningen. For den viser veldig godt hva som foregår inni en hjerne. Her er overlevelseshjernen blitt en fyrbøter. Følehjernen er maskinisten, og tenkehjernen er kapteinen. Hvis vi ser på på utviklingen av en traumatisert hjerne, så vil den på grunn av utrygghet ha fokus på overlevelse. Og her ser vi at overlevelseshjernen er størst. Følehjernen er lite regulert, og tenkehjernen har lite evne til selvregulering. For barn har fokus på å overleve, for utryggheten er så stor når det er ingen voksne som kan hjelpe dem. Og det betyr at den traumatiserte hjernen ser annerledes ut. Så hvordan hjernen blir utviklet, det får ganske store konsekvenser for hvordan en person reagerer og takler situasjoner i hverdagen. Heldigvis så kan vi lære selvregulering som voksne, og derfor få en bedre livskvalitet. For barn så ser denne tegningen sånn ut. Der er overlevelseshjernen godt i gang, for alarmen har gått. Og det er mye som skjer. I følehjernen så har du alle følelsene som er fullt aktivert, og tenkehjernen fungerer ikke, for kapteinen sover. En gutt som kom i samtale til oss og så denne tegningen, han hadde mye følelser og var mye sint. Og når han så denne tegningen og så at kapteinen sov, så sa han at jeg synes jeg skal gi en lønnsforhøyelse. Og det har vi tatt ved oss videre inn i arbeidet vårt, for det var en ganske god kommentar. Barn som vokser opp med traumer har et smalt toleransevindu. Og det skal lite til for at barnet går ut av vinduet, enten over i kamp, flykt eller i en frysreaksjon. Barnet har fokus på trusler i hverdagen, og det kan vi merke i form av mistenksomhet, mistillit til andre, og dermed også sosial utrygghet. En gutt som jeg hadde i samtale, han hadde masse følelser og var mye sint, og det fungerte veldig dårlig for han på skolen. Spesielt i friminuttene, der kom han ofte i konflikt med andre elever. Og det endte ofte med at han sparket og slo, og noen ganger så stakk han av. En dag når han satt på mitt kontor og vi snakket om en sånn situasjon, så spurte jeg han om det var noe annet han kunne ha gjort enn å stukke av. Og han satt lenge og tenkte, men han klarte ikke å komme på noe. Og til slutt så spurte jeg, kunne du tatt kontakt med en annen voksen? Så sa han, nei, men det har jeg jo prøvd, det nytter jo ikke. Og jeg kjente jeg ble veldig lei meg. For det vi må vite som voksne er at når barn er ute av vinduet sitt, så kan vi ikke hverken kjefte på dem eller veilede dem. Vi må få dem inn igjen i vinduet for å gi dem nye mestringsstrategier. Og når toleransevinduet er stort, så er du preget av trygghet, og du har fokus på utforskning. Og da er det tenkehjernen som er sterkest utbygd og mest aktiv i hverdagen. Og det skal mye til før du går ut av vinduet. Så med et stort toleransevindu så har du fokus på utforskning. Men barn som opplever usynlige traumer, de reagerer annerledes, for de har fokus på å overleve. Og hva slags konsekvenser får dette for barn? Barn som opplever usynlige traumer, de får ofte en utrygg tilknytning og ofte en desorganisert tilknytning.
Det betyr at de ikke søker foreldrene for å nedregulere sitt stress. Når de får en sterk følelse, enten at de blir kjempelei seg eller redde, så søker de ikke de voksne. Og det viser ungene med at de er usikre, de er forvirret, desorienterte, redde og stresset. Etter hvert som barnet blir større, så ser vi at disse vanskene internaliserer seg. Og det betyr at de psykiske vanskene de får et innadvendt uttrykk, for eksempel gjennom depresjon og angst. De får også en mer kontrollerende omsorgsgivende tilknytningsstil i relasjon til omsorgspersonene. Så i stedet for å lene seg på den voksne og søke etter sine egne følelsesmessige behov og nærhet, så anstrenger de seg for å heller tilpasse seg de andre. Og det gjør de gjennom å vise omsorg og følge foreldrene sine behov. Og på denne måten så søker de jo oppmerksomhet, og de får oppmerksomhet på at de er så snille og hjelpsomme. Men de får oppmerksomhet på andre sine behov og ikke sine egne. Så med dette som erfaringsgrunnlag, så blir det vanskelig for barn og unge å utvikle tillit til andre. De får ikke hjelp til å forstå egne reaksjoner og følelser. Og på veiledningssenter så har vi mange samtaler med voksne som er barn av, og som har opplevd usynlige traumer. Og de strever som voksne med å forstå sine reaksjoner og sine følelser. De får også en mangelfull erfaring med å bli mentalisert av sine omsorgspersoner. Og når vi bruker ordet mentaliseringsevne, så mener vi at vi har en evne til å se oss selv utenifra og andre innenifra. For eksempel hvis du har et barn som er veldig sint fordi det ikke får lov til noe, så kan du si til barnet at jeg skjønner at du er sint, fordi jeg sa du ikke fikk lov. Da ser du barnet innenifra og deg selv utenifra. Så disse ungene og ungdommene de får lite hjelp til å utvikle egenregulering. De får lite hjelp til å utvikle gode relasjonelle strategier. De strever ofte sosialt med å utvikle vennskap. Og de strever med å utvikle sin egen mentaliseringsevne. Så disse ungene de bærer på en dobbel byrde. For de ungene som ikke kan støtte seg til andre for å få hjelp, de kjenner på en høy aktivering. Og det påvirker stressresponssystemet negativt. Så barn med en utrygg tilknytning, de har et nervesystem som har forsterket reaksjoner på stress. Og de har i mindre grad utviklet gode strategier for emosjonsregulering. Og dette er barn som bærer på en dobbel byrde. Nemlig både forsterke stressreaksjoner og begrense strategier for å håndtere indre stress. Og dette påvirker barnets psykiske helse. Og det vil også derfor ha en mye større sårbarhet dersom de opplever andre belastninger i livet. Og de har en mye høyere risiko for en emosjonell ustabilitet. Så husk at barn kommuniserer med atferd. Vi som jobber med barn må vite hva vi skal se etter. Vi må lære oss å kjenne de signalene som barnet gir. Og jeg håper at denne undervisningen har gjort deg litt mer bevisst på hva vi skal se etter når det gjelder usynlige traumer, og også økt nysgjerrigheten på dette temaet. De bøkene som jeg har brukt i denne undervisningen er boka til Hilde Egfoss som heter Usynlige traumer. Hun beskriver hvordan hun selv ble utsatt for dette, og hva det har gjort med henne som voksen, og hennes vei til å jobbe seg gjennom det. Boka til Stig eller Sinding, som heter Klok på følelser, den lærte meg ganske mye om dette med følelser.
De beskriver veldig godt at hver følelse gir uttrykk for et behov. Og hvis en følelse ikke blir godkjent hjemme, for eksempel hvis foreldrene ikke tåler sinne, så går de over på å vise en annen følelse. Og dette er ting som vi må klare å se hos disse ungene. Boka til Noranger og Brårud, som heter Utviklingstraumer, så har jeg også brukt en artikkel som er skrevet av Ida Brandtzæg og Stig Torstensson, som heter Den glemte svikten. Forståelse og konsekvenser av emosjonell neglekt. Jeg har også skrevet en bok om barn som pårørende. For dette er et tema som jeg er veldig opptatt av, at vi skal klare å se og møte barn som strever. De siste årene når jeg har jobbet med barn, har jeg lært meg veldig mye. Og det som er viktig er at vi klarer å gi barn en rett informasjon og en forklaring på situasjonen deres. Samtidig som man også skal klare å gå inn i de følelsene og de opplevelsene som barnet har og har hatt. En jente som jeg har snakket med på kontoret, hun opplevde mye traumer i sin egen oppvekst. Og hun var et stille barn, og de 3 årene hun hadde på ungdomsskolen var ganske vanskelige for henne. Hun ble mye stående i et hjørne alene og hadde ingen opplevelse av at det var noen som så henne. En dag så spurte jeg henne, hva skulle du ønske at de andre hadde gjort? Så sa hun, jo, jeg skulle ønske at de voksne hadde sett meg og spurt hvordan jeg hadde det. Så spør jeg henne, ja, ville du sagt hvordan du hadde det da? Så sa hun, nei, jeg ville jo ikke det. Men kanskje en dag. Og det er det vi må holde fast i. Vi må aldri stoppe å spørre og se barn, for kanskje en dag vil de fortelle.